Det er her i Hellas de olympiske leker startet for godt over 2000 år siden. Nå er 10 norske idrettsutøvere på vei hit for å kjempe på historisk grunn. De har alle store seire i sine karrierer, men de har et felles mål. Å vinne Mesternes Mester. Basseng? Så bra! Se på den utsikten fra bassenget. Ja, fantastisk. Ja. Det har nesten vært fristende til å ta til bad. Ikke akkurat i dampdekket her. Det var helt, helt fantastisk. Det var bare åpnet seg. Og fjell og sjø og fantastisk hus og badebasseng. Og helt sånn drømmested. Men vi skal ha det bra her, skal ikke vi det? Ja, ja, ja. Jeg føler at gjengen er kjempebra. Det er første dagen. Vi skal bli litt sånn kjent og litt trygge på hverandre for å åpne helt opp. Men jeg føler det her skal bli både dans og moro her, altså. Noen som vet hvem skal bo sammen, da? Det er jo blandet. Altså, det er jo damer og herrer, ikke det sammen? Ja, det er nytt av året. Dette ser veldig bra ut, Odd. Ja, ja, ja. Jeg har fått, tror jeg har fått den beste. Så her, ja. Nesten dobbeltseng, Grodås. Nå er du mest erfaren. Du skal velge seng. Vær så god. Ja. Bruker du å ligge på høyre eller venstre siden? Venstre. Det er bra. Altid spennende å se hvem den havner på rommet. Nå fikk jeg Odd, og jeg er veldig glad for det. Veldig fornøyd med romkompisen, altså. Frode Grodås er en av få nordmenn som har vunnet FA-cupen i fotball. Han var landslagskaptein under VM i 1998 og sto i mål under den legendariske kampen hvor Norge slo Brasil. Odd Sørli var en bauta i norsk alpinsport på 70- og 80-tallet. Han har 8 NM-guld, flere gode plasseringer i verdenscupen, og han deltok i 3 OL. Med sine 62 år er han tidenes eldste deltaker i Mesternes Mester. Oi, oi, oi. Se her, jenter. Det er jo svitte. Har dere hatt sånn utsikt før? Nei. Kommer ikke til å sove bort sumernatta her? Nei. Er det liksom yngste mann som får den her da, kanskje? Sofaen? Sier ikke nei, Petter. Jeg kan ta den, jeg. Jeg tror nok at jeg naturlig kommer til å få en litt sånn lillesøster-rolle i gruppa. Vi får se. Jeg tror ikke det blir noe sånn at man tenker over det. Håper ikke det i hvert fall. Helene Olavsen ble juniorverdensmester i snowboardcross allerede som 16-åring. 2 år senere tok hun VM-gull og sølv i X Games i samme disiplin. I løpet av karrieren deltok hun i 2 OL og fikk med seg 3 VM-medaljer og 3 pallplasseringer i X Games. Else Marte Sørli Lybekk er en av de mest vinnende håndballspillerne i Norge. Hun fikk med seg både OL-gull og bronse, en gull og 2 sølv i VM, samt 3 EM-gull. Ine Barli er en pioner innen bryting for kvinner, og i 1987 ble hun den første verdensmesteren. I løpet av karrieren fikk hun 2 VM-gull, 2 sølv og en bronse, og hun ble norgesmester i bryting hele 19 ganger. Ja. Er det gitar du har med deg, eller? Nei, gitaren ble hjemme dessverre, men her har vi faktisk et våpen, en korde, som jeg bruker til å konkurrere med, så den skal jeg ha her. Den er til meg selvfølgelig. Aha, hva mens, kan jeg få da? Mens dere to, dere skal få lov til å leke med litt den der light-varianten da.
Å dele rom med Anders og Heldar blir bra. Jeg får vise at sommeridrettsutøverne står sterkere enn vinteridrettsutøverne. Så jeg skal gjøre alt for å slå dem. Bartosz Piasecki overrasket alle da han vant en sensasjonell sølvmedalje i fekting under OL i London i 2012. Han har også to medaljer i EM og gull i tre nordiske og to norske mesterskap. Eldar Rønning var i verdenstoppen i internasjonal langrenn i over 10 år. Han har 4 gull, en sølv og en bronse i VM, 7 NM-gull og totalt 11 seire i verdenscupen. Anders Jacobsen er en av Norges beste hoppere gjennom tidene. Han har 11 mesterskapsmedaljer fra VM og OL, og samlagt seier i den tysk-østerrikske hoppuka som de største prestasjonene. Ja, her ser du junior tegnet da, på knall rød kjolesølv som du har. Så fin du var. Ja. Har ikke noen barn, så blir hunden min da. Ja. Hun pleier å ligge ved siden av meg i sengen, så jeg må liksom våkne etter det. Ja, men det koselig, da. Så blir det skal gå ut av rommet vi, egentlig. Ja, det blir så fint. Tonje Sørli er eneste kvinne i verden med VM-gull i alle 3 grener i kickboxing. I løpet av en imponerende karriere har hun tatt 4 VM-gull, 3 EM-gull og 12 NM-gull. Hun har 13 seier i verdenscupen og 2 gull i Combat Games, kampsportens OL. Anita Moen var med i 4 VM og 3 OL. Hun står bokført med 7 stafettmedaljer og 2 individuelle medaljer. Hun vant 16 NM-gull og var på pallen i verdenscupen hele 26 ganger. Bare kjøre på med seg. Kan ikke noen vann en ring, men det går kanskje an. Det sterkeste du har. Skal du bruke enda mer? Jeg må det. Mye mer. Altså, det er ikke kødd engang. Det er kline mulig å få fyr på det her. Full kaos. Nei, jeg tror du har det her. Vi får bare gønne på med mer. Altså, det er ikke noen valg. Vi må bare kjøre på med tennveske, altså. Ja, men du. Ja, det burde det. Ja, nå prøver jeg det, og så må vi bare krysse fingrene. Det er det eneste måten å... Ja. Odd? Hvordan går det med grillen? Nei, jeg hører ikke hva sier på den da. Ok, skygg banen her, folkens, for nå vi prøver nok en gang. Skjønner du? Men nå ser vi hvis det skjer noe. Jo, men det hadde gjort mange ganger, skjønner du? Okay. Odd, det var én ting han kunne, det var å grille. Ja. Heldigvis så hører jeg ingenting. Så... Jeg forteller at han sa aldri om at det var gassgrill. Kun du brukt gass. Ja, alle sammen. Har dere trent godt nå i løpet av sommeren her for å være best mulig forberedt? Jo, jeg har vel restituert siden jeg la opp i april, så det er det som er min taktikk, da, å hvile meg i form da, til dette her. Det jeg er litt redd for er at jeg skal ta i så mye at det går til at jeg ødelegger meg. Det kjenner jeg litt. Det er mange unge spreker her da, som akkurat har lagt opp. Du leder med 2-3 bord på meg, i hvert fall. Ja. Men det er jo ikke noe lett valg. Nei. Du la jo ikke opp med glede, liksom. Nei, jeg er veldig trist. Man vil jo... Jeg skulle jo gjerne slutte når jeg ville slutte. At det var min avslutning, eller beslutning, og at jeg følte at jeg ikke måtte gi meg på bunn, på en måte. Nei, samme til meg. Du hadde jo lyst til å avslutte med stil. Altså, som ja. Avslutte og bestemt at da skulle du ta et gull, og så var det bare la det opp på direkten. Mm. Det er litt det som er drømmen. Men, og for meg så er det egentlig ikke egentlig bare det gullet. Det kunne vært en god plassering, men det å bare få prestert på topp igjen, liksom. Ja. Få ut potensialet. Mm. Jeg fikk jo holde på til jeg var 39, og slutta selv av egen frivillige. Jeg kunne holde på et par år til. Men jeg kjente litt på det der med utfordringer, når du har vært var utenland, så kom fra Tyskland,
og den tilretteleggingen og fasilitetene og rammer og alt det her. Og så kom du tilbake til norsk første divisjon, og det var for tøft, altså. Det var ingen stygt om Hønefoss, men forskjell mellom Schalke og Hønefoss var ganske stort, altså. Skål. Skål. Takk for meg. Bra start, da. Ja. God start. Mm. Ja, men, vi skal klare nå for morgendagen, da. Det er morgen det begynner. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Nei. Nå er det legetid, da. Ja. Hva farge har du på pysjen, da? Pysj? Nei, det er alle logger. Just the two of us. Sover godt, eller? Jeg sover ikke på godt, da. Magne, ikke? Nei. Nei, vi må få kroppen i gang. Det er en stor dag. Ja, det er det. Første konkurranse. Mm. Ingen tid å tape. Nei. Trappeløp. Fysisk er tema. Hvis det var noen tvil. Er det god? Jeg vet ikke hva slags trapper det er snakk om. Ja, det kommer veldig an på. Var det positivt? Jeg tror det er litt... Noen syns kanskje det er veldig positivt. Det andre kanskje ikke slags å gjøre det. Det er å henge, da. Er du spent på noe? Temaet, kan du si det først? Det er fysisk. Åh! Jeg tar grillen, jeg. Og konkurransen er... trappeløp. Men det er bare å finne fram. Ja, dere er jo klare. Ja, jeg holder på med natte, så jeg er klar. Dere har vel tre til den trappen. Vi skal ha trappeløp nå som første utfordring. Og jeg har fryktelig mye dårlige minner om trappeløp. Men jeg forbereder på at det blir en del smerte, og det får vi bare ta som en mann. Det er her i Hellas det starter allerede 700 år før Kristus. De første antikke leker. Uten dem hadde vi ikke hatt olympiske leker slik vi kjenner dem i dag. Nå skal våre 10 utøvere tilbake til der det hele startet for nær 3000 år siden. Og akkurat som den gang er det fysikken det nå handler om. Tema har vi valgt å kalle fysisk 1. Hjertelig velkommen til Hellas alle sammen, ikke minst velkommen til Mesternes Mester sesong 8. Else Marte, den eneste gruppa med olympisk gullmedalje. Hvordan føles det å være tilbake i det området det hele startet? Jeg kjenner at det kiler litt i magen og at det blir spennende å komme i gang med konkurranser. Nå har vi hatt det hyggelig og blitt litt kjent og sånn, og så blir det litt rart å komme inn i den konkurransemodusen, da. Anita, du er denne gruppa som har flest OL-medaljer. Men ikke gull. Hvor kult hadde det vært å som første jente vinne Mesternes Mester sammenlagt på olympisk grunn? Det hadde vært en kjempeherlig følelse, tror jeg. Og i hvert fall i den gruppa her som er så mye sterke, både mannfolk og jenter. Så det hadde vært kjempeherlig. Jeg gleder meg veldig til å komme i gang, og veldig fornøyd med første øvelsen. Og så er det bare å gjøre klar applausen med en gang, for dere setter to uslåelige rekorder, det sier jeg hver gang.
Men vi har altså den eldste deltakeren gjennom tidene med oss, Odd Sørli, 62 år gammel. Sørli, hvordan blir det å konkurrere igjen? Ja, nå har det der konkurranseinstinktet mitt ligget dvale 32 år, så... Men jeg merker at det et eller annet som skjer her nede, så det sannsynligvis liv i det likevel. Hvordan formen da? Jeg har trent, men vært veldig på å passe meg ikke å ta i for hardt, så jeg liksom har fått noen lårhunder og sånt, så jeg føler meg i bra form. Helene, 26 år, du den yngste gjennom tidene. Ja, jeg vet ikke om det like mye å være stolt av som Odd sin rekord, men det da noe i hvert fall. Du har hatt en fantastisk karriere, oppturer, men noen nedturer også. Hvor kult hadde det vært å vinne Mesternes Mester? Det hadde vært veldig, veldig gøy. Altså. Det har jo ikke vært noen jenter som har vunnet før, så på en måte, hvis jeg, gjerne jeg, men også jeg, kanskje en av de andre jentene hadde vunnet, så hadde det vært på høy tid. Nå må dere følge godt med, folkens. Akkurat som i det antikke Hellas, så avholdes det nå separate øvelser for menn og kvinner. Og det betyr at det gutta mot gutta, og jentene mot jentene. Frode, hva tenker du om å bryne deg kun mot gutta i dette temaet? Jeg er veldig spent på nivået og tilstand til gjengen her, men jeg har på en måte innstilt meg på at dette kan alt skje. Så jeg åpen og klar, håper jeg. Og så er det en setning jeg alltid har drømt om å si. Og med dette så erklærer jeg den olympiske utgaven av Mesternes Mester offisielt for åpnet. Og så må dere ha lykke til alle sammen. Takk for det. Første øvelse ingen walkover. Nå handler det om blodsmak, vinnervilje og gode taktiske egenskaper. Det trappløp, det fellesstart, der siste deltaker i hver runde ryker ut. Førstemann over målstreken til slutt vinner konkurransen. Da det endelig klart for første øvelse i Mesternes Mester. Og som i de olympiske leker konkurrerer jentene mot jentene og guttene mot gutta i dette tema, som fysisk 1. Bryteren Ine klart, jo tidligere verdensmester i bryting og trener en god del fortsatt og klar for oppgaven. Anita var en god skisprinter, men det var ganske mye lenger enn denne eksplosive trappeøvelsen. Else Marte vant til å forflytte seg raskt på håndballbanen. Helene Olofsen her jo ekstremt godt trent, vært gjennom skade mareritt og akkurat lagt opp. Kan det være en fordel her i denne konkurransen da? Ser tent ut, det gjør også Tonje. Så hun nok ganske eksplosiv, den tidligere verdensmesteren i kickboxing. Klar, ferdig! Første mann opp her da, altså, og løfter pinnen i været. Siste mann til å løfte den opp ute. Og det jevnt. Det veldig jevnt. Hvem første som ryker ut? Det Ine der borte til venstre bildet, som noen tideler for sent ute. Nei, jeg var for treg. Jeg har ett gir på løping, tror jeg. Jeg prøvde å gire opp, men ja, jeg var for treg. Da gjør vi klar for heat 2. Det bare å komme seg ned. Og så det samme scenario en gang til. Klar! Ferdig! Jeg treffer med timingen inn mot trappene her og får med seg farten oppover. Tid for nulling. Og det jevnt der oppe, men det vel Else Marte i midten her som kommer for sent. Klar! Ferdig! Det blir ekstremt jevnt her, så det gjelder å treffe med absolutt alt. Ikke noe nulling her. Oi, så mister Anita pinnen! Det skjebnesvangert. Ja, her må man holde pinnen og kommer opp. Og det gjør ikke Anita. Her ser vi jo grappen ut av handa. Da det klart for finalerunde mellom Helene og Tonje. Klar, ferdig! Det har vært jevnt mellom de to hele veien, og det blir det også denne gangen i finalen. Hvem stikker av med dette da? Det vel Helene som først oppe på toppen. Den eget eksplosive snowboarderen henter hjem første konkurranse. Første seier. Det var veldig deilig, altså. Okay. Litt sånn full av adrenalin nå. Det var alle på, så... Så jeg bort på pinnen akkurat når Tonje, eller når jeg tok på min, så jeg bort, så jeg liksom at hun nappet ut etter meg.
Full pott og 14 poeng til Helene, 9 til Tonje, 6 til Anita. Else Marte får med seg 4 poeng, og Ine som røket først får bare 2 poeng. Da er det guttas tur i den samme trappa. Og tidligere alpinist som har gode plasseringer både i verdenscup og i VM. Anders Jakobsen her da. Mange gode meritter fra hoppbakken og er eksplosiv. Skal passe denne oppgaven her perfekt. Det passer også bra for Elda Rønning, som er rask til tidligere langrennsløper å være. Frode Grodås er fortsatt gjennomtrent. Mannen som fikk 50 landskaper som keeper. Og så har vi Bartosz, som tok OL-sølv i fekting. Spent på hva han står for fysisk. Klar, ferdig! Her er vi i gang, og her kommer alle godt opp i troppen. Ha med seg farta. Og der borte er litt for sent ute, og det er kanskje ingen overraskelse. Nei, når du har 30 år pluss på enkelte utfordrere her, så blir det vanskelig å holde eksplosiviteten oppe. Egentlig ikke noe som streker seg veldig, bare at du er rett og slett litt tregere enn de som da, ikke sant, er 30 år yngre enn deg. Så det er sånn det er det. Men det kommer andre muligheter. Klart for runde 2. Klar! Ferdig! Igjen mellom disse 4 i stad. Og det blir ned der også. Men det er vel Bartosz nærmest her som kommer litt for sent opp. Ja, det ser veldig bra ut på alle her, men jeg vil bare ta seg en lille sekunde bak. Runde 3. Klar! Ferdig! Nå blir det uhyre jevnt. Se på de klyvene til Frode. Han imponerer over 50 år. Her, han tar de andre i trappa, og det er det Eldar i midten som kommer sist? Det er det. Det er det. Eldar er lite hakk bak Anders Jakobsen og Frode. Jeg hater å tape, og i dag så var Anders Jakobsen favoritten. Jeg håpet jeg skulle bli nummer 2. Altså. Det skulle passe ganske bra. Veldig kort, men samtidig det burde passe bra. Og da når det blir slått av Frode, som er ja, 52, så tenker jeg. Jeg har kjent nå konkurranseinstinktet er virkelig vekket til livet, for jeg har slitt litt med det, men nå kjenner jeg at neste konkurranse så er jeg sharp. Vi får se om Frode kan imponere også i finalen her mot favoritten Anders. Klar! Ferdig! Tidlig ute der, Frode. Opp! Det ropes vel av for 20-start, men det ser ut som han har fått trøbbel også. Tar seg til lysken her, Frode. Det er ikke et godt tegn. Hvis jeg drar den lenger nå, da får jeg et problem. Ser vi at 20-starten er klar. Vi ser da om han har orden på fysikken her i finalen, eller om han er skadet. Blir det altså omstart i finalen etter 20-start. Klar! Ferdig! Stor prestisje her. Det går likt inn i trappa, men så gir Frode seg, og Anders vinner dette på walkover i finalen. Og får full pott. Det er deilig å vinne, altså. Ekstremt deilig å vinne. Jeg hadde glemt hvordan det var. Det var nydelig. Grattis, da. Jo. Visst, det gjør jeg. Takk, det var kult. Jo, bra for det. Jo, takk, takk. Spenst trappeløp, er det noe du har trent på før, Anders? Ja, spenst har jeg jo hatt noen mine timer med. I trappa? Ja, i trappa. Masse trappahopping. Så jeg stilte med litt gode kort til start her. Jeg gjorde det. Keeper Frode også, du har trent spenst du også? Ja, det har vi. Men liksom ikke den typen år på en år, må jeg innrømme. Men det, jeg har hoppet mange tapp. Bra innsats begge to. Gratis, da. Takk. Yeah. Ja, det var bra. Optimal start for Anders, som får 14 poeng. 9 poeng til Frode, mens det er Odd nederst som har færrest poeng da, etter første øvelse med 2 poeng. Her ser vi tabellen når både gutta og jentene er med. Helene og Anders på topp. Ine og Odd nederst. Rå eksplosiv styrke, aldri la seg stresse. Det er viktige egenskaper nå som våre deltakere starter med lenker festet til føttene. For å frigjøre seg fra dem må de dra til seg en tung kasse, og i den ligger nøkkelen. Så den som drar til seg kassa, låser seg fri fra lenka og krysser målstreken først, vinner dragkamp. Kassen de skal dra veier 1,5 gang egen kroppsvekt.
Ja, vi ser her Else Marte da, som har den tyngste kassen med 115,5 kilo, mens Anita da har den letteste på 87 kilo. Dette blir også en teknisk utfordring, for dette er en øvelse ingen har drevet mye med, for å si det sånn. Ja, den er utfordrende. Her gjelder det å bruke hele kroppen, ikke bare stå og dra med armene eller bare bruke beina. Her må man ha en god kombinasjon av å bruke alle delene i kroppen. Bryter Ine er jo sterk i kroppen. Det bør passe bra for en bryter som er aktiv med armene. Men kommer til å få tøff kamp her, for dette er fem sterke kvinner. Ine trenger jo sårt poeng her også. Deltakerne klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Der er de i gang. Får en ganske eksplosiv start der. Og Helene er godt i gang. Det samme er Else Marte. Ja, det er de to som har stukket av en liten knapp ledelse her, sammen med Anita. Trøbbes litt. Tonje er ute og kjører balansemessig der borte. Og det er Else Marte som er et lite drag foran de andre. Mens Ine sliter veldig. Ja, ligger vel sist, faktisk. Hun ligger sist der med sine 93 kilo. Selv til Marte med 115,5 ligger an til å få kassa si først over. Er virkelig godt trent den tidligere strekspilleren som tok OL-gull før hun la opp i 2008. Og nå er hun først inne med kassa og skal prøve å låse seg opp. Så gjelder det å ha finmotorikken på plass også. Man har altså låst opp kjettingen og roter litt her. Ja, Helene ligger like bak. Hun skal ikke rote for mye. Da mister hun seieren. Anita også i gang med å låse seg opp. Og hvem blir første av gårde og skal krysse grusbanen? Det blir faktisk Helene. Henter igjen Else Marte og tar en ny seier. 2 sekunder før den tidligere håndballspilleren. Anita blir nummer tre. Så ser det vel ut som Tonje skal bli nummer fire, for Ine sliter med det hele tatt. Få den kassa inn. Da blir hun sist igjen, men dette var et meget spennende oppgjør som Helene tok til slutt. Ja, det var rått, altså. Imponerende, ja. Det var trøkk. Fikk skikkelig boost av meg. Jeg så vogna, de bare... Jeg følte jo at Else Marte egentlig var best i dag, men alltid deilig å stikke av gårde med seieren. Og det er liksom første mann over målstreken som gjelder, så da var det utrolig deilig å være den personen. Ny 14 poenger til Helene, 9 poeng til Else Marte, mens Ine nok en gang da får 2 poeng i bånd. Etter forrige konkurranse så våkna konkurranseinstinktet, spesielt den fighten med Frode, som er tapt. Veldig innstilt på å prøve å ta hjem seieren, men jeg tror kanskje Frode Grodås blir største favoritten. Annen plass i trappløpet, var du fornøyd med det? Ja, sånn så... Det var jo første øvelse, og du kjente litt og følte litt hvordan det andre var og sånne ting. Så det var en grei start, og så skal vi heller øke litt på. Denne øvelsen ser tung ut. Tidligere skihopper, så armstyrke har ikke vært helt store. Men det er klart, jeg har prøvd å forberede meg litt, så jeg vil satse på at det er litt mer trøkk i gønsa nå enn det har vært. Også gutta skal altså dra 1,5 ganger egen kroppsvekt, og da ser det slik ut. Frode her da altså, med den tyngste vekta med 138 kilo. Mens Anders Jakobsen da, 100,5. Er det en stor fordel? Det må også være greit å ha litt muskelmasse å dra med her. Og ikke minst teknikk. Ikke bare til sin favorittøvelse. Frode derimot bør passe bra til dette, men spørsmålet er hva betyr disse bandasjene? Eldar likte ikke at han tapte for Frode i den første øvelsen. Han er nok veldig tent på å gjøre det bra her, og hva med Odd? Odd da, som har den nest tyngste kassa med 133,5 kilo. Han trenger sårt poeng her. Det skal bli tøft med den tunge kassa og gjøre det veldig bra. Er deltakerne klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Går på med dødsforakt her. Det er tungt på de første meterne. De tenner sammen her, gutta, og drar kassa til seg. Lite teknikk å se her, men rå muskelkraft.
gjelder å holde kassa i bevegelse og få en viss rytme. Anders har vel tatt ledelsen bort, men også Odd er helt der fremme og imponerer. Vel, da tror jeg det er tett opp til de også. Dette ser veldig bra ut. Det er Bartos som er ordentlig på etterskudd. De fire andre er ekstremt jevne på vei inn her nå. Ja, Bartos med sin 120 kilo slit, mens de andre er... rett ved å få nøkkelen her nå. Her blir fingerferdighetene med nøkkelen rett og slett avgjørende. Her kan hvem som helst vinne. Eller få orden på dette. Hvem klarer det? Det er faktisk Odd! Stormer inn til seier og slår tilbake. Etter en sist i første øvelse så tar han seieren foran Anders. Så halter Frode inn til tredjeplass. Eldar blir fire. Mens Bartos han vil nok bruke litt tid før han krysser målstreken. Vi har ikke dårlig tid. Det var vondt. Det var vondt. Og så nøkkelen feil vei. Her er løpet kjørt, og da er det bare å ta det med ro og kruse inn i målet her. Et fint nedslag. Hva skjedde der, da? Nei, altså, da jeg da fikk tak i nøkkelen, da traff jeg fort med låsen. Så jeg fikk røska meg løs. Hva tenkte du når du løp over målstreken først? Jeg trodde hva som skjer her. Det var en feil et sted. Jeg fortjener applaus, gutta. Ja, så absolutt. Prøv, 14 poeng til Odd. Anders får 9 poeng, mens det er Bartos som får den litt kjedelige topoengeren denne gangen. Sammenlagt så leder Helene nå 5 poeng foran Anders, mens vi finner Bartos med 6 poeng og Ine med 4 poeng i bunnen av lista. Det er bra, da har jeg 30 år til å trene på denne styrken ditt. Få gi meg treningsprogrammet. Ja, ja. Odd Sørli blir født i København i 1954. Når han er 6 år flytter han og familien til Oppdal, hvor far Kjell får jobb som distriktslege. Familien bosetter seg rett ved alpinbakken, så Odd oppdager tidlig gleden ved å stå på ski. Jeg kunne stå på ski fra kjøkkendøra og rett bort til hovden. Og da ble det naturlig at det ble også leke- og tumleplassen. Så vi hadde et fantastisk miljø på Oppdal når jeg da vokste opp på 60-tallet. Oppdal fostrer mange alpintalenter som hevder seg på resultatlistene på 60- og 70-tallet. En av dem er Erik Kåker, som er både kompis og forbilde i bakken. Erik Kåker var selvfølgelig den som gjorde aller best av oss gutta. Så Erik ble jo helten for oss. Han realiserte alles drømmer om å gå til topps i World Cup. Odd kommer med på landslaget høsten 1971, og det blir klart at han vil kjøre ski på fulltid. Mine foreldre var jo klar over at jeg hadde talent. Og jeg kommer fra en sånn... det man kan kalle for en akademisk familie, hvor alle skulle ta seg utdannelse. Men de skjønte fort at de hadde en veldig dragning mot bakken. Men det er ingen enkel avgjørelse å velge bort skole og utdanning for å skulle satse på skikjøring på begynnelsen av 70-tallet. Far Kjell er skeptisk. Ja, jeg hadde avtale med min far at hvis ikke var man til topp 20 i verden innen 3 år, så hadde jeg rett tilbake på skolebenken. Det greier jeg. Han var selvfølgelig veldig stolt. Han visste hva som var bak. Av trening, da. Og det er nok sterkt å snakke om det, fordi at jeg gjorde et veldig annerledes valg, da. Enn det som var vanlig på den tiden der. De fleste tok på en måte den safe med at de gikk skoler og tok utdannelse. Og jeg turte da å satse på noe som var mye mer usikkert. Nå satser Odd 100% på skikjøringen og stiller på startstreken i verdenscupen for aller første gang i 1973. Jeg kjørte mitt første worldcuprenn i Valisær i desember 73. Og da tenkte jeg at her gjelder å forberede seg godt. Så jeg spiste en voldsom frokost om morgenen. Så når vi da kom med halvveis løpet, da var jeg på rundt 1.10. Og da er da vanligvis en storslalom over i dag. Da kom frokosten i retur. Så jeg er vel en av de få som har kommet ned med egg og bacon over hele brystkassa i målområdet gjennom mål. Så det var litt av en start. Etter ilddåpen i Val d'Isère i 1973 får Odd Sørli sitt virkelig gjennombrudd i Vipeteno i Italia med en sensasjonell femteplass i desember 1975.
og dermed OL-billetten til Innsbruck sikret. Kan vi få en norsk liten overraskelse i morgen i Storslalom herrer? Ja, det det jeg så håper på da. Erik har kjørt godt nå, og jeg håper at det går bra med meg også. Så skal vi gjøre vårt beste. For Odd Sørli det ett prinsipp som gjelder når han står på startstreken. Full gass! Kryper ned her best han kan, og i målet. Og så går han over ende! Et voldsomt hopp! Det resulterer i hyppige og ublige møter med busker og kratt utenfor løypa. I 1978-sesongen setter han en helt uslåelig rekord. Han kjører ut i samtlige verdenscuprenn han deltar i. Ja, jeg har jo dessverre ofte hatt det veldig travelt når jeg stod på ski, og det gjorde da at det ble en del knall og fall. Men den 78-sesongen, den gjorde jo at det ble ikke noe mindre prat om at herr Sørli ofte gikk på trynet. Jeg lo kanskje like mye av det som de som fortalte disse vittighetene. Det var sånn det var. Odd Sørli var en bauta i norsk alpinsport på 70- og 80-tallet. Når han sammenligner det han var med på med hva dagens stjerner presterer, dommen klar. Ja, hvis jeg skal sammenligne meg selv, når jeg var toppalpinist på 70-tallet, og med det hvordan jeg ser hvordan de trener og hvordan opplegget i dag, så er det var steinalderen. Men jeg jo veldig glad for at jeg har opplevd 70-tallet med alt det innebar, og her sitter jeg og smiler og med tanke på det og gleder meg over hvordan de gjør det i dag. Hva du driver med nå? Plager hun? Jeg trykker på noen punkter. Nå er det som nå er det leggen, og så er det leggen og innsiden. For det er litt småkritisk, altså. Skal jeg hente kalle til deg, eller? Ja. Iskalle? Ja. Du må ha... Han må få forpleining, guttungen. Jeg har fått den beste romkompisen, altså. Det er ikke tid. That slow burn way while it gets dark. Bruise in the sun, I feel grown up with you in your car. I know it's dust. Her, ja. Har du fått fyr på grillen nå? Bare damene fikk grille, så funket det. Ja. Nei, det her blir bra. Faen, jeg er jo glød og det her. Altså, her kommer en etter den andre. Her dreier fane på, altså. Hele år. Og så kommer damene, og så bare spruta glød og full fyr. Ja. Hæ? Nei, men altså... Hva sier du? Nei, jeg har jo sagt ganske mye allerede, så... Det er ikke mye feil. I antikkens leker var kulestøt en av kraftøvelsene, og som senere ble en av grunnpilarene i moderne friidrett slik vi kjenner den i dag. I den siste og avgjørende øvelsen i tema fysisk 1, så reglene like enkle i dag som de var for tusenvis av år siden. Den som støter kula lengst, vinner konkurransen.
lurer på hvordan en kulestøter egentlig varmer opp. Ja, tror du du har noen fordeler av håndballstyrken din da? Styrke kanskje, men teknikken er ganske annerledes. Ja. Så det er mer på en måte kastingen, og ikke den støtingen. Nei. Men ja, jeg tenker at de fleste av oss stiller vel ganske likt på teknikk da. Så da er jo det kanskje styrken som blir litt avgjørende likevel. Det må jo ha noe å si. Det hadde vært gøy å slå Helene en gang da, når hun har vunnet to øvelser og fått ungdommen litt ned på jorda igjen. Men Helene er sterk, så hun er en favoritt i denne øvelsen her også. Tonje er først ut i denne virkelig tradisjonsrike øvelsen som har stått på OL-programmet siden 1896. Ja, det er en spennende øvelse det her. Rå styrke støter kula lengst mulig, men her blir teknikken avgjørende, tror jeg. Damekula her veier da altså 4 kilo. Viktig at kula støtes og ikke kastes. Kan ikke tas bak skulderen. Det er viktig også å ta med kraften fra beina gjennom hofta og ut i kula. En mulighet her da, altså. Det er først ut. Ja, hvor langt var det? Ser sånn mellomfornøyd ut. 7,74. Tror det er helt greit. Teknikken nå ser sånn pass ut, kan sikkert få bedre å få med seg enda mer kraft gjennom hofta og ut og opp i armen. Så er det Anita som skal prøve seg på Tonjes 7,74. Langrennsløperen er jo blitt ganske sterk og går en del på ski fortsatt, Anita. Så er teknikken da. Ser ut som den sklir ut litt den kula, og det blir litt puslete. Ja, det gjør det. Får ikke ordentlig krafta gjennom kroppen og ut i kula her, Anita. Da blir det snøve 6,98. Her da, en snøv meter bak Tonje. Vi leder på 7,74, og det må Ine helst forbi. Det er på tide å begynne å plukke poeng. Bare 2 to-poengere etter 2 sisteplasser så langt. Her må alt stemme. Ja, hvor bra var det der da? Så ikke ut som hun fikk brukt alle kreftene hun har inne. 6,18. Da ligger hun sist igjen. Får ikke fart på hofta. Får ikke overført energien fra beina opp og ut i kula her, dessverre. Utgangsvinkelen på kula er litt lav og får ikke ordentlig lengde på den her. Hva med Helene som har 2 seire så langt og fått en helt perfekt start? Hun er eksplosiv. Ja, hun er eksplosiv. Godt gjennomtrent i hele kroppen. Og her er det hele kroppen som må i aksjon. Det må være timing, og det skal hun ha med i bøtta også. Snowboardere er kjent for å ta teknikk ganske lett og fort. Får vi se om hun får bruk for det også her. Ja, ser ikke det bra ut da? Ja, det er noe helt annet. Det der er klar ledelse på Helene. 8,93. Da er det bare Else Marte som kan slå henne. Ser det med en gang klare å overføre energien fra beina opp og ut i kula, og da forsvinner bare kula ut i lufta. Men Else Marte, som har god kastarm fra håndballen, som er stor og sterk etter å ha slåss mye inne på streken, har også høyden og rekkevidden her til å gjøre det bra. Jeg vil si at hun kanskje er en liten favoritt i øvelsen her da. Da må hun innfri nå. Og roper ut som en ekte kulestøter, og det var langt! Det var veldig langt! Det må da være seier 9,43, og soleklar seier til Else Marte! Ja, da er det lov til å brøle! Ja, det er lov til å brøle. Rå kraft vil jeg kalle det her. Det skorter litt på teknikken, men tar det igjen på rå kraft. 14 poeng til Else Marte, 9 til Helene, mens Ine fikk sin 3. 2-poenger her i kulestøv. I like feelings like a thorn.
Altså, det er uaktuelt å bli sist i kulestøt, altså. Jeg tror jeg kan bruke aggresjon, fordi at jeg har gjort det underprestert litt. Brøl og prøve å være litt kulestøter, da, rett og slett. Så jeg prøver å finne frem det. Skal vi tippe vinnerkastet? Hva er vinnerkastet? Lengde? Hvor langt klarer det beste av oss å gi det? Jeg tipper 12 meter, da. Nei, 12 meter? Jeg tipper rundt 12-13 meter. 9 meter, ikke sant? Ja, og 9. Eller 8 og 9. 7, da, sier jeg. 8 og 9 meter. Verdensrekorden er jo tross alt bare 23. Ja, vi nærmer oss det, gutta. Det burde passe meg sånn noenlunde, men det er jo lenge siden jeg kastet kule. Så hvis for eksempel Jakobsen kastet slå meg med 3-4 meter, da kan det fort bli at jeg tar første flyet hjem, altså. Det gidder ikke jeg. Nei, det er dårlig gjort. Det er sykehus helt ut her, folkens. Hornindal store sønn, altså. Nei, det der holder ikke, altså. Jeg tror ikke det der holder. Tror du ikke det? Nei. Jeg tror ikke. Jeg tror det bor så mye i den gjengen her, altså. I det her? I det kule forlate armen til Bart, så er den liksom passert 7 meter. Ja. Og så har jo litt sånn polske gener, og Polen er jo tradisjonelt en veldig sterk kulenasjon. Det er det. Det skal ikke vi undervurdere. Verdensrekorden til Randy Barnes på 23-12 er nok ikke truet. Spent på hva gutta kan få til her. Bartos er første mann ut. Ja, kula guttene kaster da altså 7,26 kilo og til litt tyngre. Støter. Ja. Ser mellomfornøyd ut. 7,47. Prøver jo på det riktige her å la kraften gå ifra beina og opp og ut i armene, men spørs om det er litt for lite armstyrke her på Bartos. Ikke så langt unna det enkelte tippet som vinnerlengde. Så er det Eldar. Han har endt lenger ned på resultatlista enn han har likt så langt. Nå kobler han inn alt han har av konkurranseinstinkt her. Drar til det han har i dette støtet, og det er atskillig lenger enn Bartos. Ja, det ser veldig bra ut der, Eldar. 9,96, en solid lengde. Får bra med kraft, mobiliserer voldsomt, ser vi, før han kaster, og får ut denne energien i kula i form av lengde. Jeg gjorde det dårlig i forrige konkurranse, så da er jeg typisk for å styre støtet fra. Da koblet konkurranseinstinktet på. Så jeg fikk ut energien, og jeg er fornøyd, så får vi se hvor langt det holder. Rask og eksplosiv, Anders, men han er ikke så sterk. Han har trent mest beina i hoppbakken i hvert fall. Det er brukbart dette. Ja, det har bra power i overkroppen nå, Anders Jakobsen. Det ser vi. 8,65. En foreløpig andreplass. Litt over meteren bak Eldar. Så er det Frode. Tidligere landslagskeeperen som sto i mål da Norge slo Brasil i 1998 har holdt treningen ved like etter han la opp. Han er virkelig solid bygd og sterk. Så bra ut på oppvarming. Spørsmålet er jo da hvordan den skaden i låret hans påvirker da. Han bruker jo beina ordentlig her. Det er langt! Men er det lengre enn Eldar? Er i nærheten av lengden. Synes kula kommer ut litt lavt, men 10,24. De holder til ledelse det. Så, Odd som vant forrige øvelse. Han er høy, og er den eneste som kan ta fra Frode seieren i denne øvelsen. Det klarer han ikke. Dette blir rett og slett litt puslet av Odd. Ja, det blir det. Det skorter på teknikk og styrke her på Odd, dessverre. Da blir det kortet 6,47. Da ender han sist, også bak Bartos. Og seieren går til Frode denne gangen. Han belønnes med 14 poeng, vinner foran Eldar og Anders. Bartos får 4 poeng, og Odd bare 2. Er det noen som er spente på resultatene fra kulekonkurransen?
Ja. Ja, nei. Her står jeg med lista. To ganske klare vinnere. For jentene så var det et kast med 9,43 som var overlegent best. Else Marte. Det var så bra. Hvordan føles du å ha vunnet din første seier? Nei, det var litt overraskende egentlig, for når jeg sto her inne i ringen og kastet, så følte jeg at teknikken var helt revet. Det var nå, men det var nok styrken som slo inn. Blant gutta så var det 10-24 det handler om, og den stolte innehaveren der heter Frode. Gratulerer. Oi. I bånd av den lista, under motto det går opp og ned i livet. Odd Sørli, 6,47. Nei, som du sier, altså, fra de dype daller til de høye tinder og tilbake til de dype daller. Så. For å ta det som en mann. Samlaklista og den første temavinneren med 37 poeng. Hun heter Helene. Ja, det er jo veldig gøy da. Det er nok et tema som passer meg godt. Men det er veldig godt å ta det med seg videre i de temaene som mest sannsynlig ikke passer meg så veldig godt. Så det er veldig deilig å komme godt i gang. Helt i bønn med 6 poeng. Der står du inne. Ja. Hva tenker du om det? Nei, det har vært litt skuffende dag i dag for meg. Det har det vært. Hadde håpet å gjøre det mye bedre, men... Det er jo 3 konkurranser igjen for nattest, da. Ja da, så jeg håper at det er noe som passer meg i noen av de. Som dere vet, det er ingen nattest i dette programmet, men poengen dere nå har, tar dere med inn i neste tema. Så det er 3 øvelser å gjøre det på, og ingenting er avgjort. Dere har gjort en kjempeinnsats i dag alle sammen, og skal få lov til å dra tilbake til huset. Så ses vi til neste øvelse. Bra jobba! Well done, boys and girls! Helene vinner tema fysisk 1 med 37 poeng foran Frode og Anders med 29 poeng. Nederst finner vi Ine med 6 poeng, men det er altså ikke nattest denne gangen, men de tar med seg poengene inn i neste tema. Vær litt sånn Ingrid Spiller. Eldar! I dag skal vi lage bernie. Du er jo juksa litt da. Er det Ingrid som er i gang her? Og så har vi juksa litt. Men også Frode, nå, altså berniesaus. Trønders, trønderånd, vi liker bernie. Det vet jeg. Biffsnadder. Det er derfor jeg foreslår det da. Yes. Men jeg legger jo skikkelig huet på hoggestabben da. På blokka. Hæ? Så jeg vil gjerne lære meg å lage. Så vi har jo, vi har smeltet smør. Vi har fusket litt. Ja, det, Ingrid, ja. Og så skiller vi da gulen fra kviten, ja. Og tar vare på gulen. For det er jo 100 gram smeltet smør til hvert egg. Vi skal alltid så på håndballmesterskap, så var det alltid liksom så spennende å se det når dere pyntet dere på banketten. Pakker dere med dere masse kjoler og sånn, eller? Ikke masse, men du må jo ha med noe i... Det blir jo uansett en bankett, uansett hvordan det går. Nå har det stort sett gått bra, da. Men... Ja. Men det er litt deilig å komme ut av treningstøyet og sponsortøyet etter 4 uker med trening og samling og... Vi får liksom aldri egentlig pynt oss. Folk vet jo egentlig ikke hvem vi er, for vi står bare bak. Vi har på oss hjelm og lua. Så alltid så er det sånn, åh, er det sånn du ser ut, sier folk. Det ble veldig spennende å smake på hjemmelagde bernie à la Frode Grodås i dag. Veldig deilig at vi slipper å gjøre det akkurat i dag. Jeg kjenner jo at det å røre, det tar på, altså. Kokk eller kokk. Men jeg kjenner jo, det er jo en bak her som jobber febrilt. Ja, jeg er altså så svett. Her forsvant ene koteletten mitt. Det var ganske slitsomt å røre, altså. Du gjør det. Men du rører skikkelig bra. Ja, takk. Vi må bare ikke bli fri. Vi må holde. Vi må holde roen. Jeg får senebetennelse, altså. Litt til nå. Jeg prøver. Du har slitet meg ut i morgen, da, nå.
Og så litt til, den siste. Det er jo taktikken, da. Hva tror du, Ella? Tror du damene kommer til å... Du, jeg har inntrykk av at damer syns bernesøs er harry. At de syns jeg er litt sånn... Jeg er litt spent på hvem som... Men når det er hjemmelaget bernet av Frode Grodås og Vispern eller Rønning, så må det bli bra. Vispern. Den kjente Vispern. Så fint dere har gjort det. Så fint det er. Oi, oi, oi. Jeg har slått dere ned, dere. Takk. Det lukter veldig godt. Jeg ble kjempesulten. Temavinneren får begynne, synes vi. Oi, oi. Så Helene, kan du bare starte? Ja, tusen takk. Og send videre. Åh, se her, vet du. Ja, dette er luksus, altså. Men dette her la med kjærlighet til dere jenter, altså, bare så du vet det. Det er høy innlevelse. Ja, høy innlevelse, altså, at du skulle hørt når unge Grodås forklarte herr Rønning hvordan han skulle lave bernes. Altså, Ingrid Espelid har påvirket tatt et tåre, det er jeg sikker på. Da også må vi skåle for temavinneren, som er Helene. Det er imponerende og fortjent. Ja, ja det var mye poeng, altså. Ja, og overlegen. Veldig mange poeng, altså. Gratulerer. Men det er litt kult å ha snowboarderen, liksom. Har slått alle dere. Det hadde dere ikke trodd. Det er ganske allsidig fra før da, Helene. Ja. Snowboarder er allsidig folk. Det skal dere ha. Jeg er jo vant til å egentlig være litt sånn... Jeg føler meg litt gammel. For når jeg går på skolen og sånn, så er jeg jo eldst, ikke sant? Men når jeg er her med dere, så blir jeg veldig inspirert av at... Livet er ikke over, liksom. Det er... Jeg får se sånn. Life begins with 60. Ja, ja, men helt ærlig, fra spøk til alvor, så er det veldig inspirerende å se at ja, dere er noen hardhauser, altså. Skål. Velkommen til nattesten, alle sammen. Den øvelsen ser tung ut. Tidligere skihopper, så armstyrke har ikke vært helt store. Men det er klart, jeg har prøvd å forberede meg litt, så jeg vil satse på at det er litt mer trøkk i gensa nå enn det har vært. Også gutta skal altså dra 1,5 ganger egen kroppsvekt, og da ser det slik ut. Frode her da altså, med den tyngste vekta med 138 kilo. Mens Anders Jakobsen da, 100,5. Er det en stor fordel? Det må også være greit å ha litt muskelmasse å dra med her. Og ikke minst teknikk. Ikke bare til sin favorittøvelse. Frode derimot bør passe bra til dette, men spørsmålet er hva betyr disse bandasjene? Eldar likte ikke at han tapte for Frode i den første øvelsen. Han er nok veldig tent på å gjøre det bra her, og hva med Odd? Odd, som har den nest tyngste kassa med 133,5 kilo. Han trenger sårt poeng her. Det skal bli tøft med den tunge kassa og gjøre det veldig bra. Er deltakerne klare? Ja. Ja. Klar, ferdig, gå! Går på med dødsforakt her. Det er tungt på de første meterne. Det tenner sammen her, gutta, og drar kassa til seg. Lite teknikk å se her, men rå muskelkraft. For å holde kassa i bevegelse, få en viss rytme. Anders har vel tatt ledelsen der bort, men også Odd er helt der fremme og imponerer. Eldar og Frode er tett opp til de også. Dette ser veldig bra ut. Det er Bartos som er ordentlig på etterskudd. De fire andre er ekstremt jevne på vei inn her nå.
Abartos med sin 120 kilo slit, mens de andre er rett ved å få nøkkelen her nå. Her blir fingerferdighetene med nøkkelen rett og slett avgjørende. Her kan hvem som helst vinne. Eller få orden på dette. Hvem klarer det? Det er faktisk Odd! Stormer inn til seier og slår tilbake. Etter en sist i første øvelse så tar han seieren foran Anders. Så halter Frode inn til tredjeplass. Eldar blir fire. Men Spartos, han vil nok bruke litt tid før han krysser målstreken. Vi har ikke dårlig tid. Det var vondt. Det var vondt. Og så nøkkelen feil vei. Nei, det løper kjørt, og da er det bare å ta det med ro. Og kruse inn i målet her. Et fint nedslag. Hva skjedde der, da? Nei, altså, da jeg da fikk tak i nøkkelen, da traff jeg fort med låsen. Så jeg fikk røska meg løs. Hva tenkte du når du løp over målstreken først? Jeg trodde hva som skjer her. Det var en feil et plass. Jeg fortjener applaus, gutta. Ja, så absolutt. Prøva. 14 poeng til Odd. Anders får 9 poeng, mens det er Bartos som får den litt kjedelige 2-poengeren denne gangen. Sammenlagt så leder Helene nå 5 poeng foran Anders, mens vi finner Bartos med 6 poeng og Ine med 4 poeng i bunnen av lista. Det er bra, Odd. Da har jeg 30 år til å trene på denne styrken din. Få gi meg treningsprogrammet. Ja, ja. Odd Sørli blir født i København i 1954. Når han er 6 år, flytter han og familien til Oppdal, hvor far Kjell får jobb som distriktslege. Familien bosetter seg rett ved alpinbakken, så Odd oppdager tidlig gleden ved å stå på ski. Jeg kunne stå på ski fra kjøkkendøra og rett bort til hovden. Og da ble det naturlig at det ble også leke- og tumleplassen. Så vi hadde et fantastisk miljø på Oppdal når jeg da vokste opp på 60-tallet. Oppdal fostrer mange alpintalenter som hevder seg på resultatlistene på 60- og 70-tallet. En av dem er Erik Kåker, som er både kompis og forbilde i bakken. Erik Kåker var selvfølgelig den som gjorde det aller best av oss gutta. Så Erik ble helten for oss. Han realiserte alles drømmer om å gå til topps i World Cup. Odd kommer med på landslaget høsten 1971, og det blir klart at han vil kjøre ski på fulltid. Mine foreldre var jo klar over at jeg hadde talent. Og jeg kommer fra en sånn, det man kan kalle for en akademisk familie, hvor alle skulle ta seg utdannelse. Men de skjønte fort at jeg hadde en veldig dragning mot bakken. Men det er ingen enkel avgjørelse å velge bort skole og utdanning for å skulle satse på skikjøring på begynnelsen av 70-tallet. Far Kjell er skeptisk. Ja, jeg hadde avtale med min far at hvis ikke var man til topp 20 i verden innen 3 år, så var det rett tilbake på skolebenken. Det greier jeg. Han var selvfølgelig veldig stolt. Han visste hva som lå bak. Av trening, da. Og det er nok sterkt å snakke om det, fordi at jeg gjorde et veldig annerledes valg da, enn det som var vanlig på den tiden der. De fleste tok på en måte den safe med at de gikk skoler og tok utdannelse. Og jeg turte da å satse på noe som var mye mer usikkert. Nå satser Odd 100% på skikjøringen og stiller på startstreken i verdenscupen for aller første gang i 1973. Jeg kjørte mitt første worldcuprenn i Valisær i desember 73. Og da tenkte jeg at her gjelder å forberede seg godt. Så jeg spiste en voldsom frokost om morgenen. Så når vi da kom med halvveis løpet, da var jeg på rundt 1.10. Og da er det vanligvis en storslalom over i dag. Da kom frokosten i retur. Så jeg er vel en av de få som har kommet ned med egg og bacon over hele brystkassa i målområdet gjennom mål. Så det var litt av en start. Etter ilddåpen i Val d'Isère i 1973 får Odd Sørli sitt virkelig gjennombrudd i Vipiteno i Italia med en sensasjonell femteplass i desember 1975. Og dermed er OL-billetten til Innsbruck sikret. Kan vi få en norsk liten overraskelse i morgen i storslalom herrer? Ja, det er det jeg så håper på da. Erik har kjørt godt nå, og jeg håper at det går bra med meg også. Så skal vi gjøre vårt beste. For Odd Sørli er det ett prinsipp som gjelder når han står på startstreken. Full gass! Kryper ned her.
best han kan. Og i målet. Og så går han over ende. Et voldsomt hopp. Det resulterer i hyppige og ublige møter med busker og kratt utenfor løypa. I 1978-sesongen setter han en helt uslåelig rekord. Han kjører ut i samtlige verdenscuprenn han deltar i. Ja, jeg har jo dessverre ofte hatt det veldig travelt når jeg stod på ski, og det gjorde da at det ble en del knall og fall. Men den 78-sesongen, den gjorde jo at det ble ikke noe mindre prat om at herr Sørli ofte gikk på trynet. Jeg lo kanskje like mye av det som de som håpas i fortalte disse vittighetene. Så ja, det var sånn det var. Odd Sørli var en bauta i norsk alpinsport på 70-80-tallet. Når han sammenligner det han var med på med hva dagens stjerner presterer, dommen klar. Ja, hvis jeg skal sammenligne meg selv når jeg var toppalpinist på 70-tallet, og med det hvordan jeg ser hvordan de trener og hvordan opplegget i dag, så er det var steinalderen. Men jeg er jo veldig glad for at jeg har opplevd 70-tallet med alt det innebar, og her sitter jeg og smiler og med tanke på det og gleder meg over hvordan de gjør det i dag. Ja, hva du driver med nå? Plager hun? Ikke på noen punkter. Nå er det som nå er det leggen, og så er det leggen og innsynet. For det er litt småkritisk, altså. Skal jeg hente kallen til deg, eller? Ja. Iskallen? Ja. Du må ha... Jeg må få forpleining, guttungen. Jeg har fått den beste romkompisen, altså. Det er ikke tid. That slow burn way while it gets dark. Bruise in the sun, I feel grown up with you in your car. I know it's dusty. Det her i Hellas de olympiske leker startet for godt over 2000 år siden. Nå 10 norske idrettsutøvere på vei hit for å kjempe på historisk grunn. De har alle store seire i sine karrierer, men de har et felles mål. Å vinne Mesternes Mester. Basseng. Så bra. Se på den utsikten fra bassenget. Ja, fantastisk. Ja. Det har nesten vært fristende å ta til bad. Ikke akkurat i dampdekket her. Men. Det var helt fantastisk. Det var bare åpnet seg. Og fjell og sjø og fantastisk hus og badebasseng. Og helt sånn drømmested. Men vi skal ha det bra her, skal ikke vi det da? Ja, ja, ja. Jeg føler at gjengen er kjempebra. Det er første dagen. Vi skal nok bli litt sånn kjent og litt trygge på hverandre for å åpne helt opp. Men jeg føler det her skal bli både dans og moro her, altså. Noen som vet hvem skal bo sammen da? Det er jo blanda. Altså, det er jo damer og herrer, ikke det sammen? Ja, det er nytt av året. Det
Dette ser veldig bra ut, Odd. Ja, ja, ja. Jeg har fått, tror jeg har fått den beste. Så her, ja. Nesten dobbeltseng, Grodås. Nå gjør du mest erfaren. Du skal velge seng. Vær så god. Ja. Bruker du å ligge på høyre eller venstre siden? Venstre. Det er bra. Alltid spennende å se hvem den har på rommet. Nå fikk jeg Odd, og jeg er veldig glad for det. Veldig fornøyd med romkompisen, altså. Frode Grodås er en av få nordmenn som har vunnet FA-cupen i fotball. Han var landslagskaptein under VM i 1998 og sto i mål under den legendariske kampen hvor Norge slo Brasil. Odd Sørli var en bauta i norsk alpinsport på 70- og 80-tallet. Han har 8 NM-gull, flere gode plasseringer i verdenscupen, og han deltok i 3 OL. Med sine 62 år er han tidenes eldste deltaker i Mesternes Mester. Oi, oi, oi. Se her, jenter. Det er jo svitte. Har dere hatt sånn utsikt før? Nei. Kommer ikke til å sove bort sommernatta her? Nei. Er det liksom yngste mann som får den her da, kanskje? Sofaen? Sier ikke nei, takk. Jeg kan ta den. Ja. Jeg tror nok at jeg naturlig kommer til å få en litt sånn lillesøster-rolle i gruppa. Vi får se. Jeg tror ikke det blir noe sånn at man tenker over det. Jeg håper ikke det i hvert fall. Helene Olavsen ble juniorverdensmester i snowboardcross allerede som 16-åring. 2 år senere tok hun VM-gull og sølv i X Games i samme disiplin. I løpet av karrieren deltok hun i 2 OL og fikk med seg 3 VM-medaljer og 3 pallplasseringer i X Games. Else Marte Sørli Lybekk er en av de mest vinnende håndballspillerne i Norge. Hun fikk med seg både OL-gull og bronse, en gull og 2 sølv i VM, samt 3 EM-gull. Ine Barli er en pioner innen bryting for kvinner, og i 1987 ble hun den første verdensmesteren. I løpet av karrieren fikk hun 2 VM-gull, 2 sølv og en bronse, og hun ble norgesmester i bryting hele 19 ganger. Ja. Er det gitar du har med deg, eller? Nei, gitaren ble hjemme dessverre, men her har vi faktisk et våpen, en korde, som jeg bruker til å konkurrere med, så den skal jeg ha her. Den er til meg selvfølgelig. Aha, hva mens, kan jeg få da? Mens dere to, dere skal få lov til å leke med litt den der light-varianten da. Og delrommet Anders og Heldar blir bra. Jeg får vise at sommeridrettsutøverne står sterkere enn vinteridrettsutøverne. Så jeg skal gjøre alt for å slå dem. Bartosz Piasecki overrasket alle da han vant en sensasjonell sølvmedalje i fekting under OL i London i 2012. Han har også 2 medaljer i EM og gull i 3 nordiske og 2 norske mesterskap. Eldar Rønning var i verdenstoppen i internasjonal langrenn i over 10 år. Han har 4 gull, en sølv og en bronse i VM, 7 NM-gull og totalt 11 seire i verdenscupen. Anders Jakobsen er en av Norges beste hoppere gjennom tidene. Han har 11 mesterskapsmedaljer fra VM og OL, og samlagt seier i den tysk-østerrikske hoppuka som de største prestasjonene. Ja, her ser du junior tegnet da. Nei. Knall rød kjole, ser du som det er. Så fin du var. Ja. Har ikke noen barn, så blir hunden min da. Ja. Så hun pleier å ligge ved siden av meg i sengen, så jeg må liksom våkne etter det. Ja, men det er koselig da. Da blir det kanskje gå ut av rommet vi egentlig. Ja, det blir så fint. Tonje Sørli er eneste kvinne i verden med VM-gull i alle 3 grener i kickboxing. I løpet av en imponerende karriere har hun tatt 4 VM-gull, 3 EM-gull og 12 NM-gull. Hun har 13 seier i verdenscupen og 2 gull i Combat Games, kampsportens OL. Anita Moen var med i 4 VM og 3 OL. Hun står bokført med 7 stafettmedaljer og 2 individuelle medaljer. Hun vant 16 NM-gull og var på pallen i verdenscupen hele 26 ganger. Bare kjøre på med seg. Det sterkeste du har. Skal du bruke enda mer? Jeg må det. Mye mer. Altså, det er ikke kødd engang. Det er kline mulig å få fyr på det her. Full kaos. Nei, jeg tror du har det. Vi får bare gønne på med mer
Altså, det er ikke noe valg. Vi kan bare kjøre på med tellemesket, altså. Ja, men du... Ja, det burde det. Ja, da prøver vi en til, og så må vi bare... Krysse fingrene. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire. The ring of fire. Odd? Odd? Hvordan går det med grillen? Nei, jeg hører ikke hva du sier for den da. Ok, skygg banen her, folkens, for nå... Vi prøver nok en gang. Skjønner du? Men du går seriøst når det skjer noe. Jo, men det har de gjort mange år, skjønner du. Okay. Ja. Odd var, det var en ting han kunne, det var ja. Å grille. Ja. Heldigvis å høre ingenting. Han fortalte at han sa aldri om at det var gassgrill. Kun du brukte gass. Jeg keeper den, vet du, sånn. Ja, ja. Ja, alle sammen. Har dere trent godt nå i løpet av sommeren her for å være best mulig forberedt? Jo, jeg har vel restituert siden jeg la opp i april, så det er det som er min taktikk, da, å hvile meg i form da, til dette her. Det jeg er litt redd for er at jeg skal ta i så mye at det går til at jeg ødelegger meg. Det kjenner jeg litt. Det er mange unge spreker her da, som akkurat har lagt opp. Du leder med 2-3 år på meg, i hvert fall. Men det er jo ikke noe lett valg. Nei. Du la jo ikke opp med glede, liksom. Nei, jeg er veldig trist. Man vil jo... Jeg skulle jo gjerne slutte når jeg ville slutte. At det var min avslutning, eller beslutning, og at jeg følte at jeg ikke måtte... Ja. Har du fått fyr på grillen nå? Bare damene fikk grille, så funket det. Ja. Nei, det her blir bra. Man er jo glød og det her. Så her kommer en etter en annen. Du regner damer på, altså. Hele år. Og så kommer damene og så bare spruter glød og full fyr. Ja. Hæ? Nei, men altså... Hva sier du? Nei, jeg har jo sagt ganske mye allerede, så... Det er ikke mye feil. I antikkens leker var kulestøt en av kraftøvelsene, og som senere ble en av grunnpilarene i moderne friidrett slik vi kjenner den i dag. I den siste og avgjørende øvelsen i tema fysisk 1, så er reglene like enkle i dag som de var for tusenvis av år siden. Den som støter kula lengst, vinner konkurransen. Hvordan en kulestøter egentlig varmer opp. Ja, tror du har noen fordeler av håndballstyrken din da? Styrke kanskje, men teknikken er ganske annerledes. Ja. Så det er mer på en måte kastingen og ikke den støtingen. Nei. Men ja, jeg tenker at de fleste av oss stiller ganske likt på teknikk da. Så da er jo det kanskje styrken som blir litt avgjørende likevel. Det må jo ha noe å si. Det hadde vært gøy å slå Helene en gang, da, når hun har vunnet 2 øvelser og fått ungdommen litt ned på jorda igjen. Men Helene er sterk, så hun er en favoritt i denne øvelsen her også. Tonje er først ut i denne virkelig tradisjonsrike øvelsen som har stått på OL-programmet siden 1896.
96. Ja, det er en spennende øvelse det her. Rå styrke støter kula lengst mulig, men her blir teknikken avgjørende, tror jeg. Damekula her veier da altså 4 kilo. Viktig at kula støtes og ikke kastes. Kan ikke tas bak skulderen. Det er viktig også å ta med kraften fra beina gjennom hofta og ut i kula. En mulighet her da altså. Først ut. Ja, hvor langt var det? Ser sånn mellomfornøyd ut. 7,74. Tror det er helt greit. Teknikken nå ser sånn pass ut. Kan sikkert forbedre å få med seg enda mer kraft gjennom hofta og ut og opp i armen. Så er det Anita som skal prøve seg på Tonjes 7,74. Langrennsløperen er jo blitt ganske sterke og går en del på ski fortsatt, Anita. Så er teknikken da. Ser ut som sklir ut litt den kula. Det blir litt puslete. Ja, det gjør det. Får ikke ordentlig krafta gjennom kroppen og ut i kula her, Anita. Da blir det snøve 6,98. Her da, en snøv meter bak Tonje. Vi leder på 7,74, og det må Ine helst forbi. Det er på tide å begynne å plukke poeng. Bare 2 2-poengere etter 2 sisteplasser så langt. Her må alt stemme. Ja. Ja, hvor bra var det der da? Så ikke ut som hun fikk brukt alle kreftene hun har inne. 6,18. Da ligger hun sist igjen. Får ikke fart på hofta, får ikke overført energien fra beina opp og ut i kula her, dessverre. Utgangsvinkelen på kula er litt lav og får ikke ordentlig lengde på den her. Hva med Helene, som har 2 seire så langt og fått en helt perfekt start. Hun er eksplosiv. Ja, hun er eksplosiv. Godt gjennomtrent i hele kroppen, og her er det hele kroppen som må i aksjon. Det må være timing, og det skal hun ha med i bøtta også. Snowboardere er kjent for å ta teknikk ganske lett og fort. Får vi se om hun får bruk for det også her. Ja, ser ikke det bra ut da? Ja, det er noe helt annet. Det der er klar ledelse på Helene. 8,93. Da er det bare Else Marte som kan slå henne. Ser det med en gang klare å overføre energien fra beina opp og ut i kula, og da forsvinner bare kula ut i lufta. Men Else Marte, som har god kastarm fra håndballen, som er stor og sterk etter å ha slåss mye inne på streken, har også høyden og rekkevidden her til å gjøre det bra. Jeg vil si at hun kanskje er en liten favoritt i øvelsen her da. Da må hun innfri nå. Og roper ut som en ekte kulestøter, og det var langt! Det var veldig langt! Det må da være seier 9,43, og soleklar seier til Else Marte! Ja, da er det lov til å brøle! Ja, det er lov til å brøle. Rå kraft vil jeg kalle det her. Det skorter litt på teknikken, men tar det igjen på rå kraft. 14 poeng til Else Marte, 9 til Helene, mens Ine fikk sin 3. 2-poenger her i kulestøp. Altså, det er uaktuelt å bli sist i kulestøt, altså. Jeg tror jeg kan bruke aggresjon fordi at jeg har gjort det underprestert litt. Brøl og prøve å være litt kulestøter, da, rett og slett. Så jeg prøver å finne fram det. Nå skal vi tippe, vindekastet. Hva er vindekastet og lengde? Hvor langt du er det beste av seg å give? Jeg tipper 12 meter. Nei, 12 meter? Jeg tipper rundt 9 meter. 9 meter, ikke? Ja, og 9. Eller 8 og 9. 7 da, sier jeg. 8 og 9 meter. Verdensrekorden er jo tross alt bare 23. Ja, vi nærmer oss, det guttene der. Ja. Det burde passe meg sånn noenlunde, men det er jo lenge siden jeg kastet kule.
Så hvis for eksempel Jakobsen kastet slåmen med 3-4 meter, da kan det fort bli at jeg tar første flyet hjem, altså. Det gidder ikke jeg. Nei, det er dårlig gjort. Det er syk og selt ut av den, folkens. Hornindal store sønn, altså. Nei, det der holder ikke, altså. Jeg tror ikke det der holder. Tror du ikke det? Nei. Jeg tror ikke. Jeg tror det er, det bor så mye der, og det gjengen her, altså. Stille her? I det kule forlate armen til Bart, så er den liksom passert 7 meter. Ja. Og så har han jo litt sånn polske gener, og Polen er jo tradisjonelt en veldig sterk kulenasjon. Ja. Altså. Ja. Det er det. Det skal ikke vi undervurdere. Verdensrekorden til Randy Barnes på 23-12 er nok ikke truet. Spent på hva gutta kan få til her. Bartosz er første mann ut. Ja, kula guttene kaster da altså 7,26 kilo, og til litt yngre. Støter. Ja. Ser mellomfornøyd ut. 7,47. Prøver jo på det riktige her å la kraften gå ifra beina og opp og ut i armene, men spørs om det er litt for lite armstyrke her på Bartosz. Ikke så langt unna det enkelte tippet som vinnerlengde. Så er det Eldar. Han har endt lenger ned på resultatlista. Stima på bunnen, på en måte. Nei, samme til meg. Du hadde jo lyst til å avslutte med stil. Altså, som ja. Avslutte og bestemte at da skulle du ta et gull, og så var du ferdig. La du opp på direkten. Mm. Det er litt det som er drømmen. Men, og for meg så er det egentlig ikke egentlig bare det gullet. Det kunne vært en god plassering, men det å bare få prestert på topp igjen, liksom. Ja. Få ut potensialet. Mm. Jeg fikk jo holde på til jeg var 39, og slutta selv av egen frivillige. Jeg kunne holde på et par år til. Men jeg kjente litt på det der med utfordringer. Når det var utenland, så kom jeg fra Tyskland, og den tilretteleggingen av fasilitetene og rammer og alt det der. Og så kom det tilbake til norsk første divisjon, og det ble for tøft, altså. Det var ingen stygt om Hønefoss, men det var forskjell mellom Schalke og Hønefoss. Det var ganske stort, altså. Bra start, da. Ja. God start. Mm. Ja, men, vi er klare nå for morgendagen, da. Det er morgen det begynner. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Nei. Nå er det leggetid, da. Ja. Hva farge har du på pysje, da? Pysj? Nei, det har alle logget. Just the two of us. Sover du godt, eller? Jeg sover ikke godt, da. Magnet er ikke. Nei. Nei, vi må få kroppen i gang. Det er en stor dag. Ja, det er det. Første konkurranse. Mm. Ingen tid å tape. Nei. Trappeløp. Fysisk er tema. Hvis det var noen tvil. Er du god? Jeg vet ikke hva slags trapper det er snakk om. Ja, det kommer veldig an på. Er det positivt? Jeg tror det er litt noen syns kanskje det er veldig positivt. Det andre kanskje ikke sånn. Det er å henge, da. Er du spent på noe? Temaet, kan du si det først? Det er fysisk. Åh, jeg tar grillen, jeg. Og konkurransen er trappeløp. Men det er bare å finne fram. Ja, dere er jo klare. Ja, dere kan egentlig... Jeg holder på med natte, så jeg er klar. Dere har vel trent i den trappen. Vi skal ha trappeløp nå som første utfordring.
Og jeg har fryktelig mye dårlige minner om trappeløp. Men jeg får på at det blir en del smerte, og det får vi bare ta som en mann. Det er her i Hellas det starter allerede 700 år før Kristus. De første antikke leker. Uten dem hadde vi ikke hatt olympiske leker slik vi kjenner dem i dag. Nå skal våre 10 utøvere tilbake til der det hele startet for nær 3000 år siden. Og akkurat som den gang er det fysikken det nå handler om. Tema har vi valgt å kalle fysisk 1. Hjertelig velkommen til Hellas alle sammen, ikke minst velkommen til Mesternes mester sesong 8. Else Marte, den eneste gruppa med olympisk gullmedalje. Hvordan føles det å være tilbake i det området det hele startet? Jeg kjenner at det kiler litt i magen og at det blir spennende å komme i gang med konkurranser. Nå har vi hatt det hyggelig og blitt litt kjent og sånn, og så blir det litt rart å komme inn i den konkurransemodusen da. Anita, du er den i gruppa som har flest OL-medaljer. Men ikke gull. Hvor kult hadde det vært også som første jente vinne Mesternes mester sammenlagt på olympisk grunn? Det hadde vært en kjempeherlig følelse, tror jeg. Og i hvert fall i den gruppa her som er så mye sterke, både mannfolk og jenter. Så det hadde vært kjempeherlig. Jeg gleder meg veldig til å komme i gang, og veldig fornøyd med første øvelsen. Og så er det bare å gjøre klar applausen med en gang, for dere setter to uslåelige rekorder, det sier jeg hver gang. Men vi har altså den eldste deltakeren gjennom tidene med oss, Odd Sørli, 62 år gammel. Sørli, hvordan blir det å konkurrere igjen? Ja, nå har det der konkurranseinstinktet mitt ligget dvalet 32 år, så... Men jeg merker at det er noe som skjer her nede, så det er sannsynligvis liv i det likevel. Hvordan er formen da? Jeg har trent, men vært veldig på å passe meg ikke å ta i for hardt, så jeg liksom har fått noen lårhunder og sånt, så jeg føler meg i bra form. Helene, 26 år, du er den yngste gjennom tidene. Ja, jeg vet ikke om det er like mye å være stolt av som Odd sin rekord, men det er da noe i hvert fall. Du har hatt en fantastisk karriere, oppturer, men noen nedturer også. Hvor kult hadde det vært å vinne Mesternes mester? Det hadde vært veldig, veldig gøy. Altså. Det har jo ikke vært noen jenter som har vunnet før, så på en måte, hvis jeg, gjerne jeg, men også kanskje en av de andre jentene hadde vunnet, så hadde det... vært på høy tid. Nå må dere følge godt med, folkens. Akkurat som i det antikke Hellas, så avholdes det nå separate øvelser for menn og kvinner. Og det betyr at det er gutta mot gutta, og jentene mot jentene. Frode, hva tenker du om å bryne deg kun mot gutta i dette temaet? Jeg er veldig spent på nivået og tilstand til gjengen her, men jeg har på en måte innstilt meg på at dette kan alt skje. Så jeg er åpen og klar, håper jeg. Og så den setning jeg alltid har drømt om å si. Og med dette så erklærer jeg den olympiske utgaven av Mesternes mester offisielt for åpnet. Og så må dere ha lykke til alle sammen. Takk. Første øvelse er ingen walkover. Nå handler det om blodsmak, vinnervilje og gode taktiske egenskaper. Det er trappløp, det er fellesstart, der siste deltaker i hver runde ryker ut. Førstemann over målstreken til slutt vinner konkurransen. Da er det endelig klart for første øvelse i Mesternes mester. Og som i de olympiske leker konkurrerer jentene mot jentene og guttene mot gutta i dette temaet, som er fysisk 1. Bryteren Ine er klart, er jo tidligere verdensmester i bryting og trener en god del fortsatt og er klar for oppgaven. Anita var en god skisprinter, men det var ganske mye lenger enn denne eksplosive trappeøvelsen. Else Marte er vant til å få flytte seg raskt på håndballbanen. Helene Olofsen her er jo ekstremt godt trent, vært gjennom skademareritt og akkurat lagt opp. Kan det være en fordel her i denne konkurransen da? Ser tent ut, det gjør også Tonje. Så hun er nok ganske eksplosiv, den tidligere verdensmesteren i kickboxing. Klar,
Ferdig! Førstemann opp her da, altså, og løfter pinnen i været. Sistemann til å løfte den opp er ute. Stålet er jevnt. Det er veldig jevnt. Hvem er første som ryker ut? Det er Ine der borte til venstre bildet, som er noen tideler for sent ute. Nei, jeg var for treg. Jeg har ett gir på løping, tror jeg. Jeg prøvde å gire opp, men ja, jeg var for treg. Da gjør vi klar for heat 2. Det er bare å komme seg ned. Og så er det samme scenario en gang til. Klar! Ferdig! Jeg må treffe med timinga inn mot trappene her og få med seg farta oppover. Tid for nøling. Og det er jevnt der oppe, men det er vel Else Marte i midten her som kommer for sent. Klar! Ferdig! Det blir ekstremt jevnt her, så det gjelder å treffe med absolutt alt. Ikke noe nøling her. Og det er, oi, så mister Anita pinnen. Det er skjebnesvangert. Ja, her må man holde pinnen og kommer opp. Og det gjør ikke Anita. Her ser vi jo greppen ut av handa. Da er det klart for finalerunde mellom Helene og Tonje. Klar, ferdig! Det har vært jevnt mellom de to hele veien, og det blir det også denne gangen i finalen. Hvem stikker av med dette da? Det er vel Helene som er først oppe på toppen. Den meget eksplosive snowboarderen henter hjem første konkurranse. Første seier. Det var veldig deilig, altså. Okay. Litt sånn full av adrenalin nå. Jeg hadde alle på, og så så jeg bort på pinnen akkurat når Tonje, eller når jeg tok på min. Så jeg bort, så jeg liksom at hun nappet ut etter meg. Full pott og 14 poeng til Helene, 9 til Tonje, 6 til Anita. Else Marte får med seg 4 poeng, og Ine som røket først får bare 2 poeng. Da er det guttas tur i den samme trappa. Og tidligere alpinist som har gode plasseringer både i verdenscup og i VM. Anders Jakobsen her da. Mange gode meritter fra hoppbakken og er eksplosiv. Skal passe denne oppgaven her perfekt. Det passer også bra for Eldar Rønning, som er rask til tidligere langrennsløper å være. Frode Grodås er fortsatt gjennomtrent. Mannen som fikk 50 landskaper som keeper. Og så har vi Bartosz, som tok OL-sølv i fekting. Spent på hva han står for fysisk. Klar, ferdig! Her er vi i gang, og her kommer alle godt opp i troppa. Har med seg farta. Og der borte er litt for sent ute, og det er kanskje ingen overraskelse. Nei, når du har 30 år pluss på enkelte utfordrere her, så blir det vanskelig å holde eksplosiviteten oppe. Egentlig ikke noe som streker seg veldig, bare at du er rett og slett litt tregere enn de som da, ikke sant, er 30 år yngre enn deg. Så det er sånn det er det. Men det kommer andre muligheter. Klart for runde 2. Klar! Ferdig! Jevnt mellom disse 4 i stad. Og det blir ned der også. Det er vel Bartosz nærmest her som kommer litt for sent opp. Ja, det ser veldig bra ut på alle her, men det er vel Bartosz et lille sekund bak. Runde 3. Klar! Ferdig! Nå blir det uhyre jevnt. Se på de klyvene til Frode. Han imponerer over 50 år. Og her, han tar de andre i trappa. Og det er det Eldar i midten som kommer sist? Det er det. Det er det. Eldar er lite hakk bak Anders Jakobsen og Frode. Jeg hater å tape. Og i dag så var Anders Jakobsen var måtte favoritten. Håpet jeg skulle bli nummer 2. Altså. Det skulle passe ganske bra. Veldig kort, men samtidig det burde passe bra. Og da når det blir slått av Frode, som er ja, 52. Så jeg har kjent nå konkurranseinstinktet er virkelig vekket til livet. For jeg har slitt litt med det, da. Men nå kjenner jeg at neste konkurranse så er jeg sharp. Vi får se om Frode kan imponere også i finalen her mot favoritten Anders. Klar! Ferdig! Tidlig ute der, Frode. Opp! Det ropes vel av for 20-start, men det ser ut som han har fått trøbbel også. Tar seg til lysken her, Frode. Det er ikke et godt tegn. Hvis jeg drar den lenger nå, da får jeg problem. Ser du at 20-starten er klar? Vi ser da om han har orden på fysikken her i finalen, eller om han er skadet. Det blir altså omstart i finalen til 20-start.
Klar, ferdig! Stor prestisje her. Det går likt inn i trappa. Men så gir Frode seg, og Anders vinner dette på walkover i finalen. Og får full pott. Det er deilig å vinne, altså. Ekstremt deilig å vinne. Jeg hadde glemt hvordan det var. Det var nydelig. Grattis, da. Jo. Takk, det var kult. Bra, Frode. Takk, takk. Spenst trappeløp, er det noe du har trent på før, Anders? Ja, spenst har jeg jo hatt noen mine timer med. I trappa? Ja, i trappa. Masse trappahopping. Så jeg stilte med gode kort til start her. Jeg gjorde det. Keeper Frode også, du har trent spenst du også? Ja, det har vi. Men liksom ikke den typen nå på noen år, jeg mener det. Men jeg hoppet mange trapp. Bra innsats begge to. Grattis, da. Takk. Yeah. Ja, det var bra. Optimal start for Anders, som får 14 poeng. 9 poeng til Frode, mens det er Odd nederst som har færrest poeng da, etter første øvelse med 2 poeng. Her ser vi tabellen når både gutta og jentene er med. Helene og Anders på topp, og Ine og Odd nederst. Rå eksplosiv styrke. Aldri la seg stresse. Det er viktige egenskaper nå som våre deltakere starter med lenker festet til føttene. For å frigjøre seg fra dem må de dra til seg en tung kasse, og i den ligger nøkkelen. Så den som drar til seg kassa, låser seg fri fra lenka og krysser målstreken først, vinner dragkamp. Kassen de skal dra veier 1,5 gang egen kroppsvekt. Ja, vi ser her Else Marte da, som har den tyngste kassen med 115,5 kilo, mens Anita da, har den letteste på 87 kilo. Dette blir også en teknisk utfordring, for dette er en øvelse ingen har drevet mye med, for å si det sånn. Ja, den er utfordrende. Her gjelder det å bruke hele kroppen, ikke bare stå og dra med armene eller bare bruke beina. Her må man ha en god kombinasjon av å bruke alle delene i kroppen. Bryter Ine er jo sterk i kroppen. Det bør passe bra for en bryter som er aktiv med armene. Men det kommer til å få tøff kamp her, for dette er 5 sterke kvinner. Ine trenger jo sårt poeng her også. Deltakerne klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Der er de i gang. En ganske eksplosiv start der, og Helene er godt i gang. Det samme er Else Marte. Ja, det er de to som har stukket av en liten knapp ledelse her, sammen med Anita. Det trøbbes litt. Tonje er ute og kjører balansemessig der borte, og det er Else Marte som er et lite drag foran de andre. Mens Ine sliter veldig, ja, og ligger vel sist, faktisk. Hun ligger sist der med sine 93 kilo. Selv til Marte med 115,5, da ligger han til å få kassa si først over. Er virkelig godt trent den tidligere strekspilleren som tok OL-gull før hun la opp i 2008. Og nå er hun først inne med kassa og skal prøve å låse seg opp. Så gjelder det å ha finmotorikken på plass også. Må nå altså låse opp kjettingen og rote litt her. Ja, Helene ligger like bak. Hun skal ikke rote for mye. Da mister hun seieren. Anita også i gang med å låse seg opp. Og hvem blir første av gårde og skal krysse grusbanen? Det blir faktisk Helene. Henter igjen Else Marte og tar en ny seier. 2 sekunder før den tidligere håndballspilleren. Anita blir nummer 3. Så ser det vel ut som Tonje skal bli nummer 4. For Ine sliter med det hele tatt. Få den kassa inn. Da blir hun sist igjen, men dette var et meget spennende oppgjør som Helene tok til slutt. Ja, det var rått, imponerende, ja. Det var trøkk. Fikk ikke bli bust av meg. Jeg så vogna de bare. Jeg følte at Else Marte egentlig var best i dag, men alltid deilig å stikke av gårde med seieren. Og det er liksom første mann over målstreken som gjelder, så da var det utrolig deilig å være den personen. Ny 14 poenger til Helene, 9 poeng til Else Marte, mens Ine nok en gang da får 2 poeng i bånd. Bing, bing! Er
Etter forrige konkurranse så våkna konkurranseinstinktet, spesielt den fighten med Frode, som jeg tapt. Veldig innstilt på å prøve å ta hjem seieren. Men jeg tror kanskje Frode Grodås blir største favoritten. Litt tøff, ass. Andreplass i trappløpet, var du fornøyd med det? Ja, sånn så... Sånn, det var jo første øvelse, og du kjente litt og følte litt hvordan det andre var og sånne ting. Så det var en grei start, og så skal vi heller øke.